Hei dere! I dag så kommer min aller første tag her på YouTube. Og den taggen jeg skal gjøre er 12 Beauty Cues. Og grunnen til at jeg skal gjøre denne taggen er ikke bare fordi vi er venner, liksom. Det er Selina Karine som har laget taggen. Jeg skal legge link til hennes YouTube-kanal og hennes tag her nede. Eller hennes video hvor hun viser taggen. Det er bare fordi at det er en bra tag. Dette er en tag som fikk meg veldig til å tenke over svarene mine og hva jeg skulle tenke. Og jeg tenker sånn, du trenger ikke å YouTube for å føle at du må gjøre den taggen her. Gjør det blant venninne dine. Jeg tror det blir veldig koselig liksom, her med søsteren din eller venninne din. Så bare stiller dere hverandre de spørsmålene. Og så liksom bare kan dere sitte og tenke og liksom komme frem til morsomme svar. Og det at en norsk YouTuber lager taggen, synes jeg er veldig kult. Og thumbs up. Jeg vet ikke om jeg nevnte det, men dette er min første tag ever. Er tag som dere liker å si? Er det noe dere synes er morsomt? Fordi jeg tenkte at jeg kanskje kunne fylle med en sister tag med søsteren min, så hvis det er noe dere har lyst til å se, gi meg gjerne en tommel opp, eller kommenter i kommentarfeltet om de vil se taggen, eller andre tags. Jeg skal se på mobilen mens jeg holder på å filme, så jeg prøver ikke å gi dere rødt kort. Så nå begynner jeg bare. Første spørsmål er, hva er det eldste produktet du fortsatt har i kolleksjonen din? Og det er definitivt en MAC leppestift, og jeg fant ut, og jeg tror dette her er den eldste. Det er Snow Orchid fra MAC, som er en amplified finish. Sånn her ser den ut her. Glem de andre swatchene. Det er en hot pink leppestift. Denne kjøpte jeg da jeg var i New York i 2010 med søsteren min. Det var en utrolig morsom tur. Og jeg husker da jeg fant den her i butikken, så så jeg på den og bare, den leppestiften, it's mine, den vil være så fin på meg. Og det som er morsomt når jeg ser den, er den er amplified finish. Og nå så er det bare liksom matte leppestifter som er liksom number one for meg. Så det er veldig interessant å se på en måte hvordan liksom ting forandrer seg. Hvordan jeg kanskje for 6 år siden var bare helt fan av sånn amplified, andre typer finishes. Mens nå så er jeg bare helt på den matte, crazed finishen. Og en annen ting er alle gangene jeg har brukt den leppestiften, jeg har hatt veldig mye komplimenter på den. Jeg husker jeg gikk inn til New York og folk var sånn, oh my god girl, your lipstick is so nice. Og jeg var helt sånn, takk. Spørsmål nummer 2. Hva er det nyeste produktet du har i kolleksjonen din? Jeg var så heldig å få noen produkter fra Bobbi Brown her om dagen. Jeg fikk en super stor pose. Men jeg tenkte at det tar veldig lang tid å unboxe alt det for dere. Så jeg tenkte å highlighte 2 ting fra den posen jeg fikk. En av de var en highlighting powder som heter Bronze Glow, og når jeg sier oh my god, jeg mener oh my god. Jeg liker veldig godt packagingen til Bobbi Brown, veldig sånn sleek og elegant. Og sånn her er highlighten. Shit. Look at that highlight though! Det er alt jeg har å si. Jeg gleder meg veldig mye til å prøve den highlighteren og bare bli bedre kjent med den. Så fikk jeg også en foundation stick i fargen 7 Almond. Igjen, liker veldig godt packagingen, så drar du den ut. Så sånn ser foundation sticken ut. Den gleder meg veldig mye til å prøve. Hørt mye bra ting om denne foundation sticken på internett, så I'm excited to see. Tre. Om du kunne ha brukt 2 lakkfarger på en negle for resten av livet, hvilke 2? Og dette spørsmålet fikk meg til å tenke skikkelig. Da ble jeg liksom, hvilke 2 farger hadde det vært? Og da kom jeg til frem til at det hadde vært en nude-farget neglelakk. Og en mer sånn lysegrå, for jeg hekta på lysegrå for den siste tiden. Og da kom jeg frem til disse 2 neglelakkene. Den her er kanskje litt sent for dere, fordi det er Agnes og Selina sin Nailed It neglelakk. Dette er en av mine favoritter. Den er lysegrå, og den er bare bra on point. Veldig bra formula, og det er bare en veldig bra neglelakk. Den andre er Giorgio Armani sin Sepia neglelakk, for den Sepia-kolleksjonen. Så disse 2 her, til sammen, jeg hadde levd lykkelig alle våre dager, for å si det sånn. 4. Om du kunne brukt... Nei. Om du kunne laget et eget produkt, hva ville du laget? Beskriv produktet. Dette spørsmålet synes jeg var skikkelig vanskelig. Fordi det å lage et eget produkt hadde personlig vært en drøm for meg. Liksom ha min egen sminkekolleksjon eller noe, hadde vært noe liksom... Det hadde gjort livet mitt, det hadde gjort meg veldig lykkelig. En del av meg tenker at jeg faktisk ville laget en liquid lipsticks,
en liquid lipstick. Fordi jeg er så hekta på sånn super matte ting. Men en annen del av meg tenker om jeg heller hadde hatt lyst til å lage en leppestift. Fordi nå er jeg sånn super fan av liquid lipsticks, men før så var leppestift my life. En del av meg tenker sånn, hadde lyst til å lage foundation, pudder, highlight, oi, highlight. Men jeg vet faktisk ikke, det er skikkelig vanskelig. Jeg tror nok at jeg hadde gått for en leppestift, kanskje en litt mer sånn... Hadde gått for leppestift, hadde jeg garantert gått for en veldig fin nude leppestift, som var matt. Men jeg hadde nok likt å lage alt sammen akkurat nå, så må jeg bare si at leppestift er det leppestiftet må bli. 5. Hvilket produkt multitasker du mest med, og hvordan? Dette var også et spørsmål jeg satt sånn. Hva er det egentlig? Det må bli Beauty Blenderen, fordi jeg kan både bruke den til våte og tørre produkter, om det er til concealer, foundation, eller om det er til pudder, setting pudder, whatever. Du kan bruke den her til så mye. Ellers så tenker jeg at det må være Urban Decay sin Weightless Skin Concealer. For jeg har den i forskjellige farger, og bruker den både som contour, conceal, og av og til foundation. Hvis du ikke har liksom foundation rundt, så kan du også lett bruke det til å dekke hele ansiktet. Så en av de to tingene i hvert fall. Nummer 6. Hvilket produkt tror du andre forbinder deg mest med? Kan jeg si ombrehår? Jeg føler kanskje mange forbinder meg med ombrehåret. Jeg får ofte kommentarer på at eyelineren min er on fleek. Jeg vet ikke om den er så fleeky i dag. Jeg føler den er det litt i hvert fall. Så jeg vil nok si at det er kanskje de to tingene. Ellers så vet jeg ikke. Dette var det spørsmålet jeg egentlig syntes var vanskeligst. Da går mitt spørsmål til dere. Er det et produkt der ute dere føler at dere ser og tenker, oi, nå tenkte jeg på trauma. Er det et produkt dere måtte forbinder meg med? Hvis dere gjør det, kommenter det gjerne. 7. Hva står høyest på ønskelista nå? Ok. Det som står høyest på ønskelista er, jeg har sett bilder, jeg må finne bilder, at MAC kommer ut med en kolleksjon med Mariah Carey, en ny kolleksjon, julekolleksjon. De kom ut med en forrige sesong, jeg var ikke så imponert, men nå skal det komme ut med en ny. Sånn her er bildet i hvert fall. Det bildet jeg fant på Instagram, og packagingen er bare... Jeg begynner å gråte liksom, jeg tenker at jeg skal stelle meg i kø utenfor MAC Oslo City, sånn at jeg får denne kolleksjonen. Fordi den er glittery, den er sånn, leppestiften er glitter packaging. Hun har bildet seg selv på liksom highlighteren. Dette er helt Mariah, dette er helt diva. Så det må være en kolleksjon jeg ser skikkelig frem til. Spørsmål nummer 8. Hvilket make-up-steg skipper du mest? Eller skipper du oftest? Kanskje det er å la huden sitte før du begynner med neste steg. Man skal liksom av og til la foundation og concealer som sitter litt i huden før du liksom begynner videre. Så jeg tror kanskje det er det eneste, men jeg føler at jeg er ganske flink. Jo, av og til så 0,1 ganger glemmer jeg ferdig sminken. Det er forferdelig. Og det, nei, det er ikke et steg. Jo, av og til så glemmer jeg å spray setting spray på slutten. Det må nok være det, liksom, det jeg skipper mest. Setting spray på slutten. Spørsmål nummer 9. Hva er ditt beste sminkskjønnhetstips? Det må nok være å gjøre det man selv synes er gøy. For meg, sminke skal være morsomt. Det skal være noe som får deg til å liksom bli glad når jeg driver og sminke meg og liksom holde på. Og se på en måte hvordan sminker jeg meg på å fremheve det du allerede har inni deg. Det gjør meg skikkelig glad når jeg er ferdig sminket og føler at jeg ser kjempefin ut. Så liksom blir jeg sittende sånn her, og er sånn... Ok! Liksom, du poserer, og du blir glad, sminker noe som gjør deg glad, og gjør det som du synes er morsomt. Hvis ikke du synes contouring, eller strobing, eller andre trender er gøy, ikke gjør det. Ikke gjør det fordi du føler at alle andre gjør det, derfor må du gjøre det. Fordi da kommer du ikke til å like det, det kommer ikke til å være noe du synes er gøy. Da blir det plutselig ork for deg. Så liksom gjør det man selv synes er gøy, følg de trendene man selv synes er morsomt. Hvis alt du liker å gjøre er å ha super bold wing eyeliner hver dag, gjør det. Ikke la noen andre si til deg, ja, kanskje du kan gjøre noe annet en dag, eller jeg er ikke så fan av wing eyeliner, så jeg hadde ikke gjort det. Gjør det du selv synes er gøy. Det er mitt beste skjønnhetstips. Jo, drikk masse vann for å kanskje få bedre hud. I don't know, men gjør det du synes er gøy. Sminke skal være gøy. Spørsmål nummer 10.
Hva din største make-up-sinn? Det må nok være å glemme å fjerne sminken. Det er helt... Jeg blir lei meg bare jeg liksom snakker om det nå. Hver gang jeg glemmer å fjerne sminken når jeg står opp, så føler jeg liksom at jeg bare stått opp med tette porer, og bare at huden min bare blikker meg og sier sånn, hvorfor gjorde du det her? Jeg skuffer over deg. Jeg fortjener bedre. Huden din fortjener bedre. 11. Finn det nærmeste produktet ditt som starter på like bokstav som det nest siste navnet ditt, og fortell om det. Det nest siste bokstaven i navnet mitt er M. Nå skal jeg finne et produkt på M. Jeg fant noe. Jeg fant Makeup Forever sin HD Setting Pudder. Jeg kan egentlig ikke fortelle noe om den, for jeg har aldri brukt den. Men det er et setting pudder jeg har hørt mye bra om på internett i hvert fall. Så det er det, det er det jeg har. Nummer 12. Hvilket make-up-steg er som oftest høydepunktet? Og dette var også veldig vanskelig. Jeg føler det virkelig kommer an på hvilken dag det er. Noen dager så er det liksom sånn høydepunktet er når jeg setter på concealeren. Fordi jeg synes det er så gøy å blende eller blende ut contouren. Andre ganger kan det være når jeg setter på leppestiften. Og jeg føler liksom sånn, uff. Fargen min er on fleek. Jeg sitter ofte på leppestiften sist, når jeg har gjort hele resten av ansiktet. Eller av og til når jeg sitter på highlighteren, og du setter på den sånn bra, og du bare ser hvordan nesa skinner. Og du vil bare sitte og se på deg selv sånn. Okay, girl, I look good. Men jeg må nok si, jeg vil nok si hele prosessen, faktisk. Når du kommer mot slutten, og på en måte ser alt du har gjort, og du blir bare veldig sånn glad, og sånn oppfylt sånn, yes. Jeg sminket meg veldig fint i dag, og jeg synes det var veldig bra. Jeg må nok, det må nok være det. Ja, jeg tror det er det. Ok, det var min 12 beauty cues. Hvis du likte denne videoen, gi meg gjerne en tommel opp. Kommenter gjerne hva du likte. Kommenter også hva du ikke likte, for dere vet at jeg setter pris på feedback uansett. Og så ses vi snart. Ha det! Jo, hvis du likte videoen, subscribe gjerne til kanalen min. Og så ses vi snart. Ha det!